Det ser ut som det tar litt tid her da. Vi får litt oppsummering av hva som har skjedd så langt. Vi har startet på Brekkupol. Så etter et par hopp og litt kjøring der, så dro vi etter av fra Brekke og ned til Berge. Vi har vært i båten og hører det. Hører du noe? Samme litt lengre i strømmen der. Oi! Ser klem.